Tusen takk for innbydelsen, Margit og Jonny. Var fantastisk. Ja, er du høy? Er du høyere? Ja. Ja, det gikk jo veldig. Det var så gøy, og så er det det. Se hva hun har laget, da. Hva hun har laget, se her. Anta vi det er lokalnyhet, vi har ikke Aftenposten. Nei, jeg har ikke stått i det. Du, Margit, jeg ser lignende på deg. Det er Ellen. Er det datter av det der? Noe sånn, se på denne eiendommen, da. Og se på syrinbuskene, så skjønne de var. Ja, det kunne bli litt dårlig nå på grunn av regnet som har vært. Ja, vel. Vær så god, når dere kaffe tørste. Tusen takk. Ta bildet etterpå. Ja, ta et bilde av deg der i hvert fall. Men det jeg lurte på, før vi går herfra i dag, så må vi prioritere å titte på det fotoalbumet ditt. Ja. Det må vi, det er noe av det aller viktigste. Jeg hadde jo der oppe, ingen som hadde sett det. Nei, fordi, Erling. Ja, fordi at gaven fra meg i dag til deg, det er nemlig den filmen fra hele det treffet. Oh, ja. Da får du en film fra meg. Ja, som du kan se på TV. Som du kan se på TV, men det betyr at da må sjefsingeniøren som sitter der, han må hjelpe deg da, å spille den av. Nei. Når det gjelder han Erling, hvilken kontakt hadde du med han gjennom livet? Erling i Grimstad, han er jo nå 93 år. Ja, men vi skulle sykle til Kristiansand. Det regnet. Hvilket år tror du? Ni og før. Søren, hva du husker. Og vi syklet til Kjømme, var vi 2, 7 og 4, 8 og før. Men så skulle vi til Grimstad, nei til Kristiansand. Og så regnet vi og måtte slå opp til da, så kom det Grimstad og så sier jeg, her har jeg en onkel og tante og fetter, familie, dem skal jeg finne, og jeg visste ikke hva? Adressen. Altså Sigurd og? Gustava heter kona. Ja, og dem levde jo begge to da i 49, men hun var jo sånn, Var det? Kokke kaffe eller noe. Ja, men dere fikk kontakt med dem også? Ja, vi var der. Og hun lå der, for det regnet og regnet. De fikk overnatte det. Ja, Erling følte oss til Arendal, men hun tok båt dit og var der og så. Ordentlig koselig var det, og så var vi på biltur. Når var det? Men var det? En jente. Det var i 86, tror jeg. Da var vi innom der, og da, men vi er sånn at vi vil ikke ligge folk til byen, så vi vil ikke ligge over. Vi kan sitte der og spise og kose oss. Og så var vi på en campingplass. Der hadde vi tilfått en sånn der campingvogn. Og der satt vi sakene våre, og så kjørte vi bare til disse her. Den første gang vi var der, da visste jeg ikke annet at han, Sigurd, onkelen min, da, jobbet på et trykkeri. Trykkeri, ja. Så vi gikk til byens trykkeri, avis, jeg vet ikke hva det heter nå. Det heter Grimstadposten, eller hva det er. Og der fant vi han. Og så fikk vi greie på da å få veien hjem til kona og han da. Så da var vi og tok bilder der. Det er jo det som er moro. Men da dere... Jeg hadde med albumet opp her. Ja. Og skulle vise han, for jeg ville på... For jeg har jo et bilde nå, vet ikke når det er tatt. Et bilde av? Ja, faren min og... Sigurd og Gustava er på det bildet, og så en liten gutt på treårssykkel. Men i all verden, hvem er det på den? Ja, hvem er det? Det skulle jeg spise. Vi vet ikke, for... Ja, var det barnet til Erling? Nei. Vet ikke. Nei. Jeg vet ikke hvor det kom fra. Men da møtte dere... Jeg har ikke tatt det. Men da møtte dere Erling? Nei. Da det bildet der, det er... Ja, men dere møtte... Da dere var i Gustav 9 og før, så møtte dere jo Erling. Ja. Vi pratet om bilder. Jeg møtte dere flere av barna til han. Da vi var der, da møtte vi henne til Grete, tror jeg, siste barnet hans. Da var hun hjemme, så vi tok bilder av det. Men vi tok bilder da Lissi og jeg var der 49 også. Men det har jeg et annet album. Det har du et annet album? Men det kan vi også få se. Ja, men det ligger nede i kjelleren, jeg vet ikke. Men det er mer interessant det andre der, sånn som jeg ikke vet hvem er. Ja, men det som ligger i kjelleren. For den gangen vi kom dit til 9 før, så sier han Erling til meg da, eller til Lissi, venninna mi også, og det
kvinnfolkene vil jo bare gifte seg, bare masse med gifte seg selv. Ja, så det var vel det også. Han var på ferie, han hadde sitt halvt tilfeldig, han hjemme i juli måned, for han var på ferie. Han jobbet langt opp i Norge sted. Langt for han var for langt opp i Nord-Norge, eller hvor jobbet han, så han hadde ferie. Der, var det Harstad, han vel? Var det Harstad, ja. Var det Harstad? Og så viste at hun var jo gravid. Ja. Og hadde jo selvfølgelig ikke sagt, hun hadde sagt at hun gjerne gifte seg når han reiste ned på ferie. Så det siste han hørte var at hun ville gifte seg. Ja, vel. Men... Det er jo sammen, men jeg vil spørre ikke om det har skjedd noe, eller... Og så er det jo litt leit, han ikke med for lov å gifte seg, så er det litt leit å fortelle det, da. Så hun ville jo gjerne gifte seg, du... Så det er jentene ville bare gifte seg sånn. Men da fikk jeg greie på at henne, hun fødte jo en unge, så det passet meg at da var hun gravid, den der. Ja, den, ja. Og den jenta ble hun gift med da. Ja, den har de tre barna med og sånn, ja. Topp, ja. Ja, men så spennende å høre. Ja, så hadde jeg dette her opp der i bildet og albumet. Det ble ikke tid til å se på det en gang, så kanskje han kunne vite hvem som satt på den tre ursiden. Ja, fordi at det... Ja, nettopp. Ja, du har jo rett. Det er sånne ting det er derfor vi skulle prate litt om. Og den filmen som ble tatt opp, som jeg tok opp, fra hele slektstreffet, så begynner det faktisk med at vi ser deg, går bort til folk og viser frem albumet ditt. Ja. Og så snakker du med noen av... Mens Berit, hun står ved den store slektsplakaten, og informerer folk om hvordan de skal klare å finne den du er på jakt etter, da. Ja, for det var jo veldig fint, for der fikk du alt greie på, de som følte strekene hit og dit. Ja, da. Men det er jo også moro når du har en gutt der, som en fetter, som at du har vært det sammen med. Ja, da. Du vet hvem er, og unge hans og saltingen. Så tenkte jeg han skulle få se det. Og, ja, men jeg kan jo tenke på... når det gjaldt han, Einar Johannes Paulsen og Ovidia, var de her ute? De var her altså, mye i jula. Var de her på dette huset? Nei, var de hos Gustav? Nei. Men de bodde jo her nede. De leide på Svesta, men han hadde hytte her. Hadde de hadde hytte på Svesta, som de leide. Ja. Så de var her ute en del. Ja, Einar. Ja, men han bodde jo oppe i... Ja, så for sier jeg bor. Ja, det bodde der, ja, det bodde der. Bodde der med Ovidia, nei. Ja, den bodde her, den. Ja, det bodde der. Ja, det bodde der. Ja, men hun der i Maren Løshagen... For meg, ja. Møtte du henne noen gang? Nei. Ikke det. Nei, for det var jo... Det var jo min farfar Einars arvetante. Ja. Hvor kom hun inn i bilen? Alene, han skulle ikke ha søskan med seg. Han sparket på spark til lensmann, og ble bare bedt med å kjøre hjem igjen. Vet du ikke det her? Dette vet jeg ikke noe om. Nei, han skulle arve alene, han. Hæ? Han hadde med seg tanta si på sparken og skulle, til lensmann, og skulle arve alene. Det er ikke smulig. Tok med seg arvetanta si på sparkstøttingen og dro til lensmann for å få formelt dette i orden. Ja, da han skulle arve for å få det opp. Så han skulle arve Løshagen. Har du hørt noe så interessant? Dere har vel hørt en annen historie, har dere ikke det? Hæ? Nei, altså, ja, altså den offisielle historien har vi alltid trodd er sann, nemlig at han ble jo øverste leder i Jehovas vitner i Oslo. Og det at han ble det, gjorde han helt gal etter å verve medlemmer til Jehovas vitner. Og da så begynte han... Far religion vi hadde... Ja, så begynte han overfor Maren. Kona til broren hans, så var jeg der. Hva sa du? Jeg sier det er en farlig forening, en farlig religion, den Jehovas vitner. Ja, veldig farlig. Han hadde en bror som kona var det. Hun ble kinnet hver gang jeg sa... Fordi jeg mistet broren min da jeg var 17 år, og jeg var 19, broren min. Og han skal jeg treffe jo nå like frisk og fint som han var da jeg var 19 år. Ja, altså jeg kanskje ikke kan gå eller se eller noe. Sånn religion har han altså. Men han skal jeg møte igjen. Men det vi fikk høre, det var som sagt at han begynte en prosess med å påvirke sin arvetante Maren Løshagen for å verve henne til Jehovas vitner, men at hun da etter et par år gikk hun så lei og ble så sinnet, og så reiv hun stikker testamentet. Og ga bort hele Løshagen, det var jo 80 mål, med flott byggetomt, så var det noen bygninger der også, men det ga hun bort til den lokale kjøpmannen Arndt Løs, pluss en franskmann. Det bodde en franskmann her som også fikk... Ja, jeg vet ikke, for far brydde seg ikke om noe av det der. Nei da. Ja, far, men den historien der... Men så gikk jo han til rettssak, vet du. Og da brukte han en advokat som senere ble ordfører i Oslo, Brynjulf Bull. Å, ja. Brynjulf Bull ble da advokaten som min farfar
Einar Johannes Paulsen måtte betale et honorar til, men han tapte jo i retten. Han tapte med glans da. Men hvert fall... Hvis hun var klar, så gjorde hun var vild med den der jorda si og ja, stedet. Men det er det som er... Det er være... klart det, selvfølgelig. Gjorde hva hun ville med det. Ja. Men dere møtte jo Einar og Ovidia. Ja, vi var mye sammen med dem. Så dere var en del sammen med de... Ute, så dere, var dere på Åsen ja, også, på Horklaus plass? Ja, Horklaus er 5. Det er der vi har vært. Husker du nummer også? Ja, Horklaus 5. Syfaren min jobbet jo sammen med Einar. Var det Svigefaren din jobbet sammen med Svigefaren? Med Svigefaren din? Nei. Det er Svigefaren min, ja. Ja. Det ble faren. Ja, Gustav. Lade sparkene så fine og dyre at de ikke solgte med det. Ja, så Gustav og Einar jobbet de sammen? Ja. Ah, vel... Og laget sparkstøtting og laget... Sveisa til jordbussagen. De lagde rammer til jordbussagen. Til jordbussagen. Den aller første jordbussagen var jo de med å lage. Den første jordbussagen. Ja. Det var jo helt enestående. Jeg har gjort den boka, det kunne du få låne jordbussagen. Altså, det er... Dette her er så spennende at det... Jobbe-boka? Ja. Åh, har du den? Ja, jeg har fått den av en nabo. Det står ikke, deres navn står ikke der vel? Altså, nei. Nei, da, men der er utviklet dem, synes. Det var jo en flott tingen. Visst var det det, ja. Lave på Nesodden, var jo brukt. Tenk på det. Solgte altså, mange land. Ja, altså så Gustav og Einar, de var sammen om å utvikle denne bottersaga, sammen med selvfølgelig noen ingeniører der da. Ja. Ja, for det var to mann. Han ene heter Jonsen, han andre heter Busk. Og det var det. Jonsen og Busk. De første har fått navnet. Der. Vi skal ha sånne treff for mange år siden, vet du. Så skal vi ha god tid. Ja. Vi skal bo på en sted av hotell. Så vi kunne snakke sammen hele uke på hotell. Men det var så travelt der oppe, altså. Jeg ble så skuffet. Ja, det var så travelt. Du skulle bare til Løshagen og til Karlstad. Og... Ja, men det var gøy å se Løshagen og vite at der hadde Maren Løshagen bodd, som var tanta til min farfar. Og, ja, nå husker jeg ikke hvem andre som hadde bodd der, hør du? Hvem andre var som hadde bodd der, da? Jeg ikke bryr meg om det. Nei, du bryr deg ikke noe om det. Nei, men... Gjennom min barndom og oppvekst, så var navnet Løshagen... Jeg hørte ikke for mye om alltingen, så jeg blir med om det. Ja, men altså, min mor og far, de tok jo oss med ut på 50-60-tallet. Kjørte ut den gamle 28-modell Nersen ut dit til Løshagen. Så det ble veldig sentralt og viktig for oss. Nå er jeg med. Litt kaffe. Du, si meg en ting. Skal vi se. Det han gjorde. Vi pratet med akkurat i Løshagen, for den hadde jeg imot, for far var ikke meg. Ja vel. Vi har vært her før Linda, før stemmen så var jo Linda her. Ja da. Jeg kjørte her rundt på dit og dit. Ja, stemmer. Og så var det snø, kom ikke fram der borte, og det var så fælt. Og det var sånn, jeg kan ikke ta en sommerdag, og disse som var så villige til å... Jeg skjønner, det står Jarl her, vi bor seg i albumet her. Så sier han, ja, men du har jo bildene, du, sier han til meg. Hvem er jeg bildene? Ja, han der mann, han Skilling, sier han. Så brygget her nede, står jeg sammen med far. Og da visste jeg bare at han leide et hytte opp i noe som heter Bekk. Ja, for jeg har ikke spurt de der til Bekk. Av Skilling og Gustav. Ja, for det bildet har jo dere her. Ja, for jeg skulle spørre Svein. Han er så opptatt, jeg bare ringte opp og snakket med, for nå, han Svein, det var jo bodd der helt sammen født, han hadde gått barneskål sin her, og 63 år, og jeg snakket med, og jeg ble sånn, hva gjør du? For da fikk jeg en nabo her nede, som kjenner godt begge to, alt som har stått i internett. Hva gjør du nå, så jeg selger det som de skryter så fælt, at det er så flott og det er så fint der, og så kjøper du leilighet ned i sande som du ikke har trått, hverken barneskole, voksneskole, kjenner noen. Så rart da. Ja, så han bare sier at han vil ikke ha havet alltid å gjøre da, for når han kjøper seg hytte, men vi lurer på om det er noe annet også, at det ikke bare er havet, men
Det blir spekulasjoner, ja. Foreldre har bodd der i all tid. Ja. Og søtteren hans er vokst opp. Og... Modne menn har en meget fornuftig holdning til saker og ting. Det blir bare spekulasjon, sa du. Ja, men det var bare for tre-fire år siden, eller da det var sånn tull der oppe. Da flyttet han i leilighet til Oslo, og hun flyttet til leilighet til faren sin. Ja, vel. For da vi... Men du, det er som jeg lurte på. Han var så hyggelig, og jeg sendte et brev til ham, for du skjønner at han ville vise å komme der ned med bil. Men når du blir gammel, så får du sykdommer. For jeg fikk sånn til, hvis jeg måtte på do, så måtte jeg på do der og da. Jeg kunne ikke finne en do langs, det er ikke en do langs veien, eller, det er miler mellom dem. Ja. Men, så det tør jeg ikke kjøre. Men bare for, du begynte å snakke i sted da du besøkte Grimstad i 1949. Ja. Det var Ninda min. Det var med Ninda din og deg. Ja, riktig. Så var vi der etterpå. Så vi har vært der to ganger, men... Du har vært der to ganger, og andre gangen var de... Ja, noen 80, sa du. 86. Ja, for vi kjøpte bilen i 72, og det var den andre bilen vi hadde. Det var den første kjøpte. Ja, vel. Men var de her noen gang? Altså, var de på Nei, det er det jeg sa, for det han, ikke... hadde jeg tante byen som var hos han. Ja. Ja, men det er ikke langt fra Oslo til Nesodden, Erling, sånn, ja, så det er altså dobbelt så langt, for det, vi er så vant til dette byen. Skulle vi ha noen sko i gamle dager, så måtte vi til Oslo. Skulle vi ha en bluse, så måtte vi til Oslo. Måtte til Oslo. Tannlegge. Ja. Men dem har alt. Nettopp. Så det er ikke vant til å reise, det vet du. Nei. Var så vant til å hoppe på en båtbuss og måtte dra til byen. Men du... Margit, kan du huske noe fra besøkene av Einar, Johannes, Paulsen og Ovidia? Besøk hjemme hos oss? Ja, ja hos dere. Jeg fortelle at jeg Eller, har... Og besøk hos dem. Ja, ja. Husker du noe? Vi hadde sånn seng som vi slår opp. Ja. Sånn reolseng. Du slår ned, og så har du sånn sengforring som du drar for, så du ser bomben på... Hvor langt tilbake er vi nå? Nå snakker du om... Ja, til... 45 år. 40, 50. Hva? Ja, den er det mulig? Den senga sto der nede. Er det mulig? Vi fikk den opp da vi gifta oss i 50, da kom den opp i hytta til oss. Så dette var i 30-40 år, ja. 30-40 år, og da Einar kom, vet du hva jeg gjorde da? Da fløy jeg under den senga, og la meg opp på en sånn en palt, sånn en kant innen der. Hva? Det gikk ganske i rekken. For vet du hva han gjorde? Det visste hva han gjorde. Han kastet oss opp i lufta. Da er jeg 4-5-6 år, tenkte jeg. Ja. Og far gjorde aldri sånn. Han kastet opp i lufta. Da var han kastet opp i lufta, og tok mot seg. Kastet opp i lufta. Og du, jeg var livredd, vet du hva? Far gjorde det med broren min. Da var han liten. Han fikk høl i hodet. Vi hadde sånn pære med spiss i. På kjøkkenet var det sånn skjerm, og så var det lyspære under der. Og så kastet han Einar opp, og så fikk han sånn sår på hodet. Ja, vel. Og dette satt i deg. Lyspære sluttet med sånn pig, den vet du. Ja, så da var du litt engstelig. Så da sluttet han å kaste også opp, for da fikk han sikkert skjerm. Ja, vel. Og da skrek vi. Men det var jo... Det viser at han var bra i barn, da. Og... Hive dere lufta, vet du. Han var veldig livet. Han var jo veldig koselig. Han var veldig koselig mann. Jeg kan jo huske det. Jeg har jo et... Vi hadde så koselig den kom for... Ja, det har du fortalt hvorfor, for at han Einar var som var så urolig. Han kunne reise opp og gå litt, og så sto han bak stolen og pratet, altså. Var ikke det Einar? Jo, det var Einar. Sønn, ja. Junior, ja. Det var nerver, eller hva det var. Ja, men ikke noe gærent, han gjorde det. Det var Junior. Einar bare, Junior. Bare hadde lyst til å... Ja, nei, det var ikke noe... Sitte stille for han var bare rastløs. Han var rastløs, ja. Ja. Han var sånn... Einar, onkelen min, vet du. Han var sånn hele livet. Og så hadde vi fyret om den, og så brukte vi skruva. Pensel. Klart de aldri å sitte stille. Det var bare moro å komme dit stua. Så hadde vi geiteskinn, sånn på gulvet, to steder, og lå på det, Einar, i hvert fall. Ja. Og så... Hva skal jeg si for noe? Altså, men altså, altså, Einar, han ble født, sa han. Jo, det lukta så vondt av det den drakk. På Svalbard? På Svalbard, ja, riktig. Og så danelikør. Så det, når dem kom, så var det eneste vi var på pol og skjøtte. Kvart eller halv liter sprit. Hva? Ja, det var vann og sprit. Er det kallet for noe? Toddy? Pjolte. Så var det vann og sprit. Himkok. Toddy. Himkok? Nei, det er Toddy. Nei, kjøpte på polet. Og så var det likør til damene. Sukker og vann er Toddy. Og mamma og sånt, så var det trakk dem likør. Og så spilte vi kort. Svartepero. Men du, hun Ovidia. Hvordan husker du henne da? Ja, hva snill du? Veldig snill. Ja. Veldig, jeg husker henne som et veldig godt menneske. Ja, snill og god. Og så snill og god, og så hyggelig og varm, og smilende. Ja, ordentlig kjekk dame. Veldig flott dame, men... Jeg synes det er synd på at jeg har fortalt at du har født en unge på Spisbergen.
Det var? Førte jeg langt opp i Nordishavet, Spitsbergen. Ja, det var Einar. Einar, ja, som ble født der. Det står i den der. Einar ble født der. Ja, Einar. Ja. Einar kom til dagen der. Og tenk på å få en unge oppi der, da. Ja, da, men Einar var jo... Han bare reiste ham til å tog seg henne for Da Einar snakket om dette her, så virket han bitter, altså. Han gjorde det at faren hans hadde da besluttet å reise opp til Spitsbergen, til tross for at han visste at Ovida var gravid. Ja. Ja, så han var... Nei, men jeg tror ikke hun sa imot noen ting der. Hun var som det skulle være. Hun var som et land. Hun klagde aldri. At mamma var på seg til meg. Vi var jo unger. Vi var jo ordentlig voksne. Ja, rolig, stillfarende. Ja, og så snill og... Ja. Og snill og god. Ja. Ja. Men... Nå, han, altså alle sammen var jo greie. Altså, møtte du Alf noen gang? Jeg... Aldri møtte Alf. Hadde han vondt i beinet? Halta ja, han halta. Ja, da var han hos oss, for han halta. Ja. Det gjorde men, din far. Min far også gjorde det, da, men Alf han halta litt. Men faren min halta vel egentlig mer? Ja, han er liksom sånn ordentlig halta. Faren din halta. Ja, ja. Men Alf også halta. Noen. Ja, men kanskje det. Men kanskje det... Men min far, og, altså Åse og Åge, besøkte jo også dere her ute. Var det da det ble tatt et bilde? At du har et bilde? Nei, det fra foto. Foto. Ja, men hvor kan det være tatt? I Oslo. Ja, min... Ja, vel. Jeg tror det. Ja, vel. Et 20 år er det, eller? Ja, det var, du sa det var... For dette blir spennende, altså. Jeg tatt 19 før. Dette blir spennende å se. Ja, det står 19 før på det. Ah, vel, ja. 23 år er jeg, for jeg er født i 17. Nettopp, du. Jo, jeg er født i 18. Jeg er født i 18. Ja, og min far i 17. Min far, ja, Åge i 17. Hun var født i 18. Og Åse i 18. Ja. Hun var 97 da døden av. Ja. Har du kaffe? Nei, takk. Nei, for meg. Så hun... Vi går dit inn nå. Mor bare. Mor bare har faren. Sine sløyfe på seg. Så der er det bildet av Oskar. Det ble fetteren din det da. Ja, nei, ikke ta bildet. Det ble fetteren du det da. Hvis du får se her. Du? Det ble fetteren du. Men du, Margit? Margit? Hvordan skal vi få tatt de bildene? Ja, du skjønner, jeg har ikke tørt å spørre Sven. Han har vært så travlt, han har ikke tid til å prate. Men du... Men for det om du står ukjent, så betyr det ikke, det betyr ikke noe annet enn at hun ikke har funnet, hun har ikke funnet ut av det. Nettopp. Det er det det betyr. Det er det det betyr. Det står, det står jo for eksempel ukjent rett under Ludvig, som er sønnen til Anita. Oh, ja. Og det betyr bare at ikke de vet hvilket år han var født i. Nettopp. Sånn at ukjent betyr egentlig bare at de har ikke skaffet seg, informasjon, for de har ikke funnet det. Nei. Ja, det var ikke godt, Jeg har ikke jobbet med det, for å si det sånn. Det behøver ikke bli så mye. Ja, men de gjorde det med Bjørn og sønnen til Bjørn og sånn, for det stoppet opp. De visste ikke hvor de må flytte eller noen ting. Nei. Det bodde på Rikken. Men, ikke for alle. De var jo besøkt på Rikken. Jo, men når det står ukjent, så kan det bety mye forskjellig. Det kan også bety at de har ikke gjort noe. Ja, jeg vet det. Så jeg har adoptert på. Ja. Han var dårlig. Jeg vet ikke hvordan det er, men... Veldig bra, egentlig. Når jeg snakket med ham nå, så virket han så frisk. Bor han alene enda? Bor alene i det koselige lille huset. Ja, så var vi med sånn tur. På tur vi, nedover. Skulle til Vestland og skulle til. Så var vi i Grimstad, og så hadde vi en halv time på oss. Og så gikk opp og besøkte noen ungdommer. Hvor er... Nei, hva heter det igjen der? Der hvor? Lilleveien. Lillegate, eller? Jeg vet ikke. Hvem bor der? Ja, han bodde der enda. Han bodde der? Ja, ja. Ja vel, ja, så du husket navnet på veien. Det er telefonen. Så fort du går. Det er viktigere enn bilen. Ja. Også illøse. Og med.